Det en debattserie hvor næringslivet og kulturlivet samarbeider, og denne serien på vegne av Deloitte og Munch-museet. I dag så skal det handle om koalisjonsregjeringer, konstruktiv kompromissmaskin eller garantist for krisemålinger. Ja, for det koster jo å sitte i regjering, i hvert fall hvis man skal ha med seg partier som man kanskje ikke har så mye til felles med, eller kanskje man må jobbe med personer som man ikke liker så veldig godt. Det mye som må skje da. Man må gi, man må ta, og så må man inngå kompromisser for at bysta ikke skal fyke. Og så må man ha stor tak i det. Hvis ikke, så kan det smelle. For det å gå for mye på kompromiss og svelge større og større kameler, det tærer på. Ikke minst på oppslutning for de partiene som sitter i regjering. SV, Senterpartiet, KrF, Venstre og FRP har alle opplevd slitasjeskader i en samarbeidsregjering. For å dykke dypere inn i denne tematikken, så skal vi også prøve å få lette litt på sløret for hva skjer nemlig inne i en regjering. Og til det så har jeg et strålende panel med her i dag, og velkommen til dere alle sammen. Takk. Johannes Berg, leder for valgforskningsprogrammet ved Institutt for samfunnsforskning. Ja, hei. Frøy Gulbrandsen fra Bergen, velkommen hit. Takk. Redaktør Bergens Tidende. Sigbjørn Aanes, rådgiver i First House, men også tidligere statssekretær for statsminister Erna Solberg. Takk, takk. Ja. Bjørn Lindahl, tidligere korrespondent for Svenska Dagbladet, nå sjefredaktør for Arbeidsliv i Norden. Og Himanshu Gulati fra FRP, også vært statssekretær for statsminister Erna Solberg, og vært statssekretær i Justisdepartementet, og den yngste statssekretæren i den regjeringen. Ja. Og vi har delt inn sesjonen i dag i tre bolker. Vi starter med hvorfor begynte man egentlig med koalisjonsregjeringer. Så går vi inn og letter litt på dette sløret her, for hva skjer nemlig på innsiden av en koalisjonsregjering? Ja, hva skjer egentlig? Det kanskje det alle egentlig lurer på. Det forskjeller på høyre og på venstre siden? Og så avslutter vi med valget 2021. Hva kan velgerne egentlig forvente? Vi ser jo allerede nå at de har begynt på venstre og høyresiden å samle seg. Men hva det vi som velgere kan forvente oss? Du som sitter hjemme og ser på nå, vi ønsker å høre fra deg, og det kan du gjøre ved å kommentere på siden. Noen av spørsmålene vil også komme rett inn hit, sånn at jeg kan stille det til panelet. Og så kan du bruke Twitter-hashtaggen TWIDs. Skriv på Twitter, så skal vi prøve å snappe opp det vi kan for å stille til panelet. Først så tenker jeg at det veldig greit for dere der hjemme. Dere kjenner kanskje ikke disse her sånn helt og veldig godt. Så nå skal hver deltaker få tre minutter til å si litt kort hvem de og deres inngang til denne tematikken. Så Johannes, kan ikke du begynne? Ja, gjerne. Har du tre minutter? Tre minutter fra nå. Ja. Takk for det. Så mitt navn Johannes Berg, og jeg leder av stortingsvalgundersøkelsen på Institutt for samfunnsforskning. Så jeg forsker. Og jeg kanskje den mest nerdete av panelet, det vil vise seg. Og hvis vi skal si noe om koalisjonsregjeringer og liksom utviklingen i Norge når det gjelder regjeringer, så går vi 70 år eller noe sånt tilbake i tid. Da hadde vi en serie med regjeringer etter 2. verdenskrig, som stort sett var ledet av Einar Gerhardsen. De bestod av ett parti, Arbeiderpartiet. Og regjeringene hadde flertall på Stortinget. Så de var ett parti, flertall på Stortinget. En ganske gunstig situasjon for en statsminister og for et parti. Man får igjennom sin politikk på den måten. I dag har vi en regjering av Erna Solberg. Den består av tre partier, og de har ikke flertall på Stortinget. Og Solberg kunne kanskje ønske seg å være i Gerhardsens sko, men utviklingen over tid tyder ikke på at det kommer til å skje igjen. Og når man snakker om regjeringer, så det nettopp disse to dimensjonene man ofte forholder seg til. Flertall på Stortinget, eller mindretall. Ett parti, eller flere partier. Og da får man fire ulike kategorier av regjeringer, og alle har vi hatt flere eksempler på i norsk politikk. Men utviklingen den går altså i retning av at det vanskeligere å danne flertall på Stortinget, og at det nesten umulig å ha en ettparti-regjering. Så hvorfor skjer det? Hva forklarer denne utviklingen? Og jeg tror det to ting som vi kanskje kan diskutere mer etter hvert, men vi skal bare nevne to ting. Valgordningen. Det ikke alle som klar over det, men valgordningen blir endret over tid, har blitt endret over tid. Hvis vi hadde dagens valgordning på Gerhardsens tid, så ville ikke Arbeiderpartiet hatt flertall på Stortinget. Så valgordningen en fordel for små partier, en ulempe for store partier. Og det andre fragmenteringen av politikken.
Velgerne ønsker ikke i så stor grad lenger å støtte de store styringspartiene. De små partiene som har en mer tydelig ideologisk budskap har blitt mer populære og dermed blir det mer fragmentert. Var det tre minutter eller hva det? Det var helt på spottet altså. Bra. Man aldri si aldri, det kan jo bli. Man kan jo komme tilbake til Gerhardsen tid. Man vet aldri. Tviler, men... Frøy? Ja, Frøy Gudbrandsen heter jeg, sjefredaktør i Bergens Tidende. Jeg har jo en bakgrunn fra statsvitenskapen og en doktorgrad i statsvitenskap, så jeg har et lite nerdete side jeg også, men kanskje ikke fullt så utviklet. Koalisjonsregjeringer er jo, altså, hvis jeg, for meg som journalist, da, så er det jo det på en måte koalisjonsregjeringer, altså mindretals koalisjonsregjeringer, det er jo det journalister like best, fordi der er det på en måte mest åpen konflikt og mest uenighet som er synlig for offentligheten. Da. Jo færre partier og jo mer flertall de har, jo mer skjer uenigheten i det lukka rom. Så for sånn er det som en journalist som ønsker å liksom, se uenigheten og ha mest mulig konflikt, spenning å skrive om, så er det bra. Tilbake til det som du sa om valgordningen og partisystemet vårt. Så jeg synes det er veldig bra med vårt politiske system at vi har et litt mangfold av partier å velge mellom, rett og slett. Da. Og jeg tror at det er noe grunnleggende bra med det, fordi for det første, da har du mer åpen interessekonflikt og, i samfunnet, og at velgerne kan rett og slett ha mer å velge mellom, og lettere å finne de partiene som kanskje representerer ditt synspunkt best. Og så er det jo en valgordning, kjempespennende. Der er det jo noen foreslåtte endringer, som jeg vet ikke om vi skal innom de i dag, men det kan ha ganske mye å si for styringsevnen. Da. Og den balansen mellom på en måte valgmulighet opp mot styringsevne, det er jo på en måte den avveiningen som er ganske vesentlig. Da. Og kanskje er vi på et ganske ok sted akkurat, mer eller mindre bra sted akkurat. Vi kan sikkert høre litt mer om det etterpå. Sigbjørn? Ja, Sigbjørn Aanes. Tidligere når jeg jobbet for statsminister Erna Solberg og for Høyre, så på en god dag ble jeg kalt spinndoktor, og på andre dager ble jeg kalt veskebærer. Så det er på en måte min rolle i politikken. Koalisjonsregjering har jo alltid vært veien i regjering for høyresiden i Norge. Så det er viktig å si at når vi snakker om en partiregjering med flertall, så er det Arbeiderpartiet, og det er etter krigen. For Høyre har veien alltid gått gjennom samarbeid med andre partier, og det gjør at kjernen i partiet er også preget av at vi er nødt til å samarbeide med andre for å få flertall. På en god dag så er koalisjonsregjering gjør at kan du si, et større flertall av befolkningen får gjennomslag for det de har stemt på. For en dårlig dag så kan det gi mye mer kaos og mindre stabilitet. Og kaos og stabilitet er sikkert spennende for norsk presse, men det er ikke nødvendigvis bra for norsk økonomi, skape arbeidsplasser, forutsigbarhet for de som gjør investeringer og så videre, som vi for eksempel kanskje har sett det siste to årene. Koalisjonsregjering vil by på mer åpenhet fordi at du får tilgang på kilder, du får brytninger i Stortinget. Spesielt når du har mindretallsregjeringer, så betyr det at du får ikke avgjørelsene i regjering hvor det er mer lukka, men du får avgjørelsene mye mer debattert i Stortinget, hvor det er mer åpenhet og hvor pressen har tilgang i gangene på en helt annen måte. Samtidig skal vi huske at en partiregjering er ikke nødvendigvis det samme som fryd og gammel. Altså, på begynnelsen av 2000-tallet hadde vi Stoltenbergs første regjering, og det har vel knapt nok vært mer krig og bråk internt i et parti som det var mellom Jagland og Stoltenberg på det tidspunktet. Sånn at alle har sine fordeler og ulemper, og så tror jeg det er viktig å huske at i sin tid, eller den tiden vi lever i, for eksempel nå, så vil det være helt annerledes enn det kunne være for bare 10 år siden. Vi ser jo også en internasjonal trend, hvor at de store partiene svekkes, og hvor at du må mer i koalisjoner. Samtidig så ser vi av andre land, for eksempel Storbritannia og USA, at type 2-partisystem er ikke nødvendigvis mindre splittende enn for eksempel når velgerne også har flere partier å velge. Så det er nok både fordeler og ulemper, men over tid så har koalisjonsregjeringen og valgsystemet tjent Norge veldig godt. Bjørn, du har jo en litt annen inngang enn de andre her. Ja, jeg heter Bjørn Lindahl. Jeg er nu sjefredaktør for en tidskrift som heter Arbeidsliv i Norden. Jeg kom hit som en ung journalist 1981.
Det första stortingsvalet jag täckte var när Kåre Willoch bildade sin första högerregering. Och när jag jämför vad som skedde 1981, hur många partier det fanns på Stortinget med idag, så är det nästan identiskt. Den enda skillnaden är att Miljöpartiet och Rött har var sin representant. Och egentligen är det ganska bemärkelsesvärdigt att alla förändringar har skett inför den samma gruppen av partier. Och då är det ju självfallet valgordningen som är viktig, men det finns också väldigt många uskrevna regler. Och någon av dessa reglerna är för exempel i Sverige att man har block. Man har det röda och det blå blocket, det har man också i Norge. Men det finns andra land som är Finland och i Island där det är helt vanligt att ha regnbueregeringar. Man alltså har regeringar som går över dessa här blockgränserna. Och varför fungerar det? Och hur man dannar en regering är också ulikt. I Sverige håller det att regeringen tolereras, det vill säga att den inte får en majoritet mot sig när den dannas. I Norge och många andra land så må du ha en majoritet. Och det gör ju att du får ett lite annat underlag för den regering som du skapar. Men en del av den här rubriken till den här debatten var ju, är detta ett recept för krisemålningar? Och du kan säga att i Sverige har man då haft, sedan Löfven kom, han har suttit 6 år nu, så har de två partierna, han har en minoritetsregering med Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Och i förhållande, jag såg på den sista meningsmålingen nu, så har ju då Miljöpartiet halverts. Så att de har gått från 7,8 till 4,0%. Men då också Socialdemokraterna, till trots för att de har haft en viss coronaboom, gått ner till med 4% också. Vi ska snacka mer om det. Himanshu? Ja, tack. Himanshu Gulati heter jag, stortingsrepresentant för Fremskrittspartiet. Och jag har haft glädjen av att vara statssekretär för två högre statsråder, selv om jag är FRP-er. Däribland för statsminister Erna Solberg. Så jag bringer kanske ett perspektiv om hur det är att vara juniorpartiet eller ett av de andra partierna än det största i en koalition. För i Storbritannien och andra städer så har man ju det sådant att den som vinner, alltså winner takes it all. Hvis de konservativa vinner så får de ofta också flertal. Så är det ju inte i Norge och därför må man samarbeta med andra för att få genomslag. Och nu har vi ju sett olika varianter av den borgerliga regeringen de sista 7 åren. Både med 2 partier, 3 partier och så en flertalsregering med 4 partier. Och där kommer kanske lite dilemma in för de mindre partierna i en regering. För när man är i en flertalsregering så har man ju säkrat flertal för kanske större genomslag för alla partier. Men samtidigt så är det kanske vanskligare att få fram den politiska oenigheten och de politiska forskjellene i den dagliga politiska vardagen. Så för exempel för Fremskrittspartiet så var det väldigt behagligt att sitta i en flertalsregering för vi fick flertal för saker vi inte kunde få flertal för ellers. Samtidigt har vi sett att i mindretalsregeringar har vi kanske fått mer betalt av väljarna på meningsmålingarna för de oenigheterna kommer mer synligt fram genom diskussionen i Stortinget. Så vad slags koalitionsregering man har är kanske lika viktigt som att man har en koalitionsregering. Man kan få pose sexy. Okej, vi startar på starten för det är väldigt bra. Nu tror jag alla där hemma känner till vem dessa är och vilken ingång de har till det vi ska snacka om idag. Vi startar med då på något att dra linjerna lite bakåt och då vill jag gärna starta med dig Johannes för alltså varför började man med koalitionsregering? Alltså varför önskade man att gå från den där stora ettparti Einar Gerhardsen som du snackade om till att invitera andra med? Ja, det är ju som det blir sagt här stor skillnad på den vänstra sidan i norsk politik och borgerlig sida och för höger sidan så har det som det blir sagt alltid varit så att man måste söka samarbete så för partiet höger för exempel så var vägen till och delta i en regering handlar om samarbete. Då må man ha en koalition för eller så har man inte många nog stämmer i Stortinget rätt och slett. För Arbeiderpartiet så har på en måte Gerhardsen-perioden var ju länge ett ideal. Man önsket att danne regering alene och man gjorde det stort sett fram till och med 2000 när Stoltenberg gick på en smäll och gjorde Arbeiderpartiet gjorde då efterpå sitt dåligaste valg i ja på 100 år eller ett land sånt. Och då blev det sånt att också vänstersidan i norsk politik bestämde sig för att samarbeta. Så det är vad ska man säga tyngdeloven i politiken egentligen som gör att det blir så. Har höger alltså du säger att Arbeiderpartiet har ju haft makten till att gå alene.
Vi hørte også Sigbjørn si at Høyre alltid vært et sånn samarbeidsparti, men det fordi de har vært små egentlig, så de har ikke hatt mulighet til å regjere alene? Ikke sant? Jeg vil tro at hvis Høyre hadde rent flertall på Stortinget, så er det sannsynlig at det hadde blitt en ren Høyre regjering. Ja, så det eneste eksempelet på det er vel Willoch i 81, som da hadde et samarbeid likevel med KrF og Venstre. Hvordan, altså, hva har det satt å si for det politiske landskapet, vil du si, at man over så lang periode hadde et partistyre? Ja, altså det preget jo selvsagt norsk politikk i veldig stor grad, og det var en Arbeiderpartiet var det dominerende partiet i etterkrigstiden, og i den perioden så var selvsagt målet for borgerlig side var hele tiden å kunne samarbeide og klare å skvise Arbeiderpartiet under 50% av mandatene på Stortinget, sånn at de får regjering. Så da la man jo grunnlaget for, kan man si, koalisjonsregjeringen, altså Borten-regjeringen da, som kom i 1965, som var et samarbeid på borgerlig side. Hvordan har disse regjeringene, Sigbjørn, de koalisjonsregjeringene på høyresiden, hvordan har de blitt mottatt egentlig fra historisk? Nei, altså historisk, så hvis du ser fra 80-tallet ut, så har det gått egentlig ganske greit. Du hadde jo også en midtperiode her med sentrumsregjering, hvor at sentrum samlet seg rundt Bondevik som statsminister. Utover det så har det, som jeg sier, for Høyre som parti, det er jo ikke sånn at Høyre ikke kunne ønske å sitte alene i regjering med flertall. Gud hjelpe meg, det hadde vært deilig. Men man vet bare at realiteten er sånn at du må samarbeide. Dermed så er det så innarbeidet etter hvert i sjel. Og jeg var jo med og la strategien fra 2010 og fire valg, og det ligger på en måte, det er det første du liksom er nedfell, det er at man må jobbe for et flertall. Altså, det å få et flertall er viktigere enn at Høyre blir 1-2 prosentpoeng større på målinger eller ved valg, sånn at du tenker det hele veien. Og det man ser, for eksempel når Stoltenberg bestemte seg i sin tid på 2000-tallet for å faktisk inngå koalisjonsregjering, så fra det øyeblikket Arbeiderpartiet og Stoltenberg kommuniserte det, så vokste Arbeiderpartiet på målingen. Etter Høyre klarte å løse floken på høyresiden mellom et FRP som ikke ville samarbeide med KrF og Venstre, og vice versa, etter man løste den floken, så vokste også Høyre på målingen og har blitt et mye større parti enn det man var for 10-12 år siden. Så velgerne, ja, velgerne er ofte også i opposisjon, men der er også, vi må aldri glemme at det er en del av de som kanskje ikke krangler mest på sosiale medier og som roper høyest, men som faktisk også er opptatt av litt trygg styring og ansvarlighet, og det kan tjene de store partiene innimellom i hvert fall. En ting som er interessant, noe av det som er morsomt med å dekke politikken, er at man går rundt på forskjellige landsmøter, og en ting som, altså du spurte om hvordan det er preget Norge, at Arbeiderpartiet har hatt flertallsregjeringer. Jeg tror det har preget Arbeiderpartiet veldig mye, at de har vært i regjering såpass mye alene. At det har blitt et maktparti på en måte? Ja, det er et maktparti, og også man er hele, på en måte, hele altså partiorganisasjonen, mener jeg, er liksom veldig sånn preget av at man er vant til, fortsatt faktisk, av at det som man vedtar i Arbeiderpartiet, det blir norsk lov. Mens i de andre partiene, så er det, altså, det man vedtar på Venstres landsmøte, det er jo, ikke sant, hva er det? Det er veldig sånn... Gode ønsker, kan du si. Gode ønsker, ja. Så det er en veldig sånn... det preger hvordan partiene jobber veldig, ikke sant? Både størrelsen og faktisk historien. Himanshu, dere har jo egentlig aldri blitt ordentlig invitert inn i varmen før de siste årene. Hverken av Venstre eller Høyre, ja, ingen partier egentlig. Hvordan har det sett ut for dere i forhold til at noen har koalisjonsregjeringer på høyre siden, Arbeiderpartiet har makt? Altså, hvordan har dere opplevd historien sånn sett? Fremskrittspartiet har jo kanskje vært et slags evig opposisjonsparti og vært ganske flinke til det også, men likevel har det vært veldig naturlig å prøve å få et partnerskap med Høyre og de andre partiene. Fordi skal man få gjennomslag, så er man avhengig av å samarbeide med andre. Så alternativet er jo å rope høyt, men ikke få gjennomslag for noe. Men jeg tror det som kanskje undervurderes litt i debatten, det er at koalisjonsregjeringer påvirker også hva slags politikk man får. Jeg føler at den perioden som Høyre og Fremskrittspartiet satt alene i regjering, så hadde man kanskje nok også et Høyre som lignet litt mer på FRP, drev litt mer med sånn Høyre politikk, mens nå når Høyre sitter med Venstre og KrF, så blir det også litt mer sentrumsprekk på politikken. Så en ting er at alle partier vil i regjering få sine egne gjennomslag, men det påvirker også veldig mye helheten og litt den politikken som føres, hvor tyngdekraften er i en koalisjonsregjering. Ja, akkurat det er ikke jeg så sikker på er riktig. Nei. Og grunnen til det er for at jeg har jo vært
med 6 år cirka i regjering med FRP, og det var faktisk fantastisk, og stort sett å samarbeide med FRP i regjering, det var et godt samarbeid, og det gikk veldig bra internt i regjering, og samarbeidet funket godt. Men det er klart at når Høyre og FRP satt i regjering sammen, så en ting er hva regjeringen foreslår, men sluttresultatet blir dratt veldig at du er avhengig av to partier som da er i sentrum. Nå blir sluttresultatet vil bli dratt av FRP i Stortinget, som man er avhengig langt mot Høyre. En sak som ofte pressen også har målt som en type høyresidesak, som er formuesskatten, der har det jo skjedd mer etter FRP gikk ut av regjering, enn når Høyre og FRP satt alene i regjering. Så det er nok både og der, fordi at en ting, man kan ikke bare se på hva regjeringen foreslår, for der har nok Himanshu også delvis rett, men hva blir sluttpunktet i Stortinget, hva blir sluttresultatet? Og der har jo FRP nå kjempestor innflytelse på det, fordi at nå er det KrF og Venstre som er avhengig av å få med seg FRP. Johannes, du sier jo aldri si aldri, eller jeg sier aldri si aldri, men du sier at du aldri vil komme tilbake til den ett parti som vi har sett tidligere. Hvis det nå viser seg at det kanskje skulle ett parti skulle fått enormt, la oss si MDG, bare la oss kaste ut det. Ja, kanskje ikke det mest realistiske. Ja. Ville det latt seg gjøre i dagens politiske landskap å regjere alene? Absolutt, det vil la seg gjøre hvis man har flertall på Stortinget. Det er sånn politikken fungerer, så det vil la seg gjøre. Så jeg vil si at politikkens tyngdelover er det som slår ut her. Man er nødt til å få vedtatt, man må få vedtatt budsjettet i Stortinget, man må få vedtatt lovforslag i Stortinget, og for å få til det må man ha halvparten av representantene pluss en, da, eller ja, over 50%. Men man kan vel se for seg en ettpartiregjering også, hvis man ser på altså som ikke har flertall alene, men der på en måte alle ser seg et da vel det at Høyre regjerer alene, man har vel tenkt tanken når det har vært så mest mulig rot i partiene utenfor. Ja, det vil aldri være utenkelig heller for Høyre å måtte gjøre det, men det er ikke et ønske så lenge man ikke har et flertall. Fordi at jo flere partier du har i regjeringen som danner det flertallet, jo enklere er det egentlig. Og jo færre representanter bak i regjering, jo egentlig svakere er den jo i blant velgerne og det norske folk. Mindre legitimitet har du bak. Så ønsker jeg jo egentlig en flertallsregjering. Det tror jeg fortsatt ikke statsministeren har gitt opp det og kommer aldri til å si det heller. Men det er ikke utenkelig etter 2021, som vi skal diskutere senere, at du plutselig går ut med et parti. Ja. Er det innsiden for sånn, måtte jeg si? Bjørn, sammenligne med de andre nordiske landene. Jeg tenker at koalisjonsregjering, det er enten så samarbeider man og krangler i regjeringen, eller også krangler man i forhold til Stortinget. Men så kommer man også i situasjoner når man får en helt dysfunksjonell minoritetsregjering. Og det mener jeg at vi har i Sverige i dag. Och det är på grund av regler som då inte är nedskrivna, det är det block att man inte vill samarbeta över blockne, och så har man i tillägg Sverigedemokraterna som ingen vill samarbeta med. Och det betyder att man får en minoritetsregering där ingen av de traditionella blocken kan få en majoritet i riksdagen, utan Sverigedemokraterna sitter som en stor klatt mittemellan och ingen vill förhandla med dem. Och då kommer man i den situationen att den nåvarande regeringen, minoriteten då, må genomföra de andra partiernas politik. Alltså de gör ett avtal som i Sverige kallas för januariavtalet. Och då må det alltså Socialdemokraterna genomföra till exempel Centerpartiets och andra partiers politik. Så det blir en väldigt uryddig bild, och jag kallar det ganska dysfunktionellt. Ja. Och där må man då enten, som i Finland och Island, ikke ha en blokkpolitikk. Si at nei, men vi kan samarbeide tvers over blokkene. Eller at man må gjøre noe med forholdet til Sverigedemokraterna. At man kan begynne å gjøre det. Jeg bare minner om dere som sitter hjemme, eller på jobb, eller hvor du nå sitter og ser på dette her. Kommenter, kom med spørsmål, sånn at panelet etterpå har spørsmål fra dere, som vi kan svare på. Johannes, hvis du ser på det norske landskapet partimessig, har vi god nok dekning for å lage gode koalisjonsregjeringer? Er det for få, eller er det for mange? Eller?
Er ytterpunktene gode nok, eller? Ja, ja, kanskje litt for mange. Altså, problemet med norsk politikk, eller problemet, et kjennetegn med norsk politikk at vi har mange ulike på en måte, konfliktdimensjoner, som, og velgerne er opptatt av mange ulike spørsmål. Så derfor har man liksom et eget miljøparti, man har SV, man har Rødt, man har Fremskrittspartiet, og man har Kristelig Folkeparti som er opptatt av religiøse spørsmål. Så man har liksom et virvar, det ikke bare en, på en måte, politisk dimensjon, når man kan si at alle som er til venstre for midten, eller til høyre for midten, kan gå sammen. Så det skaper problemer og vanskeligheter. Og det som ligger bak liksom, avstand mellom Fremskrittspartiet på den ene siden og Venstre og KrF på den andre siden, det er kanskje først og fremst andre spørsmål enn liksom, tradisjonelle høyre-venstre-aksen. Så det politiske bildet er veldig komplekst, og for de fleste velgere så er det jo ganske greit å finne et parti man kan stemme på i det norske politiske systemet. Vi har relativt mange partier som representerer ulike ståsteder, men litt av kostnaden med det er at det er vanskelig å danne koalisjoner, og det er jo, må man jo si, er vanskelig. Altså denne floken mellom FRP og KrF og Venstre, den er vel ikke løst for alltid, må man kunne si. Det er motsetninger der, og ikke minst på rød-grønn side er jo ikke situasjonen noe bedre. Der er det også store avstander. Sigbjørn sier jo det at Høyre har jo historisk lengre erfaring med koalisjonsregjering. Ja. Med andre ord, de har lengre erfaring med det å samarbeide med andre. Mens Arbeiderpartiet har jo ikke det. Ser du noen sånn forskjell på Høyre og Arbeiderpartiet når de på en måte skal samle gjengen sin? Er det noen sånne tendenser som gjør at Arbeiderpartiet, det her får de ikke helt til, eller Erna, på en måte, dette er velkommen til mitt bord, sånn har vi holdt på i all evighet? Ja, det er klart at Høyre har lengre erfaring med det, og det ligger på en måte i ryggmargen for Høyre-politikere å samarbeide det, og at det er en fordel, det tror jeg absolutt, og man, altså Erna Solberg fremstår som veldig pragmatisk, ikke sant, i forholdet til de andre partiene, og at de sånn sett har en litt annen kultur enn Arbeiderpartiet. Men Arbeiderpartiet har også sittet i 8 år da, i en koalisjonsregjering med SV og Senterpartiet. Så det er jo på en måte mindre utenkelig nå enn det en gang var, at Arbeiderpartiet skal samarbeide. Eller tvert imot er det vel det mest sannsynlige. Spørsmålet på rød-grønn side er jo de to andre partiene, MDG og Rødt, hvis en eventuell rød-grønn regjering blir avhengig av de to partiene, hva skjer da? Da kan konfliktene mellom FRP og KrF for eksempel fremtone seg som ikke så uvanlige. Det er vel ikke sluppet helt inn i varmen, MDG nå. Himanshu også, Sigbjørn. Der tror jeg man har en av nøkkelene til den suksessen som de borgerlige styrene de siste årene har vært også, og det er den rausheten som jeg tror Erna Solberg har vist både FRP og de andre partiene som har vært med i samarbeidet. Jeg tror man har ønsket de andre partiene seire med jevne mellomrom, fordi man for Erna har lagt stor vekt på at det at partiene får seire og får god oppslutning er helt avgjørende for også suksessen for samarbeidet som helhet. Og der tror jeg også kanskje, som Sigbjørn nevnte i begynnelsen, at Høyre har hatt en litt annen holdning til samarbeid fra starten av enn kanskje Arbeiderpartiet har slått inn, ved at man nødvendigvis ikke har hatt den samme maktarrogansen eller vanen til å styre alene som nok Arbeiderpartiet tradisjonelt har hatt. Synes du det har funket i regjeringen, at alle får de der små seierne sine? Ja, det har fungert i hele tiden, og jeg tror man ser at der det har oppstått problemer, og det har jo kommet problemer fra tid til annen, så har det ikke vært mellom Høyre og de ulike partiene, men andre saker som det har vært uenighet om i mange år mellom de andre partiene. Nei, altså jeg tror Jens Stoltenberg var både en god statsminister, og jeg tror han var flink til å bygge det rød-grønne samarbeidet på den, altså det var første koalisjonsregjering Arbeiderpartiet hadde. Det er klart at det vil være en ny utfordring dersom du skal i koalisjonsregjering med mindretall. Du trenger en tålmodighet og raushet da, som du ikke har samme behov for som du, i en flertallsregjering. Så det er en annen dimensjon som har skilt hvertfall de 8 rød-grønne årene med de årene under Erna Solberg, og det skal jeg prøve å forklare noe litt teknisk, men jeg kan si i den rød-grønne flertallsregjeringen så ble veldig mange beslutninger tatt i et såkalt regjeringens underutvalg, som er et lite begrenset utvalg av kan du si, partilederne og de til enhver tid som statsrådene som var involvert. Det betyr at beslutningen blir egentlig tatt utenfor det formelle i regjeringen. Det blir skjøvet til et eget fora som egentlig ikke har noe plass i konstitusjonen. Mens under den borgerlige regjeringen så har ikke underutvalget hatt noe
speciell funktion och regeringen ska ha fattat alla beslutningar i helhet och det har nog också lite med den gamla erfarenheten man har för att måste samarbeta att när du ska klara att hålla det över tid med partier i Stortinget som är utålmodiga och så vidare så trenger du egentligen att hela regeringen alla statsråden är förpliktade i beslutningen som fattas så inte bara färdig när du kommer på regeringskonferensen. Blir det inte lite som att alla är på en workshop och så alla ska mena något hela tiden eller upplevde inte du lite sån att du måste vara med på FRP:s ting och bara herre min hatt ska de driva och diskutera det grejen där igen. Jo men det är fascinerande. Det tror jag du kan se si, oavhängigt av vem som sitter i regering men det fascinerande är att när du sätter en sån regeringskonferens så plötsligt ser det høyre statsråder som er enige med de andre partiene sin statsråder, så begynner de å gå på kryss og tvers, for når de har vært statsråder i stund, så er de opptatt av departementet sitt, og der kan det gå mer på hvem er venner av departementene i en enkelt sak enn hvor, om du er, hvilke parti du er fra. Så det er veldig fascinerende, så Himanshu har nok sikkert også inn i regjeringskonferanser, hvor kanskje et flertall av høyre statsrådene har landet seg en vei, og så konkluderer statsministeren en annen vei, for det at hun mener det er mer fornuftig. Så, og det er jo der du trenger å bygge disse kompromisser, denne rausheten, det å faktisk eventuelt lytte på argumenter, uavhengig av hva du tenker når du går inn, det å se at kanskje et annet parti har bedre argumenter, selv om du i ditt program har kanskje gått en annen vei. Men det har jo det. Sånn er det i politikken, sånn er det i næringslivet og andre steder. Du må også evne å lytte og samarbeide, og da må du også være villig til å ta konklusjoner som du kanskje ikke selv hadde i forkant. Fred, du skal få avslutte første bolken. Kan vi snakke om valgdistrikt på et tidspunkt? Ja, vi kan godt det, men har du noe avslutningsvis på dette med koalisjon? Altså det, hvorfor vi startet med det, hvorfor høyre- og venstresiden gjorde på en måte det de har gjort, og styringsdyktighet? Nei, vi legger grunnlaget for det. Styringsdyktighet, det er jo nettopp det som du har vært innom her. Det er på en måte koalisjonsregjeringens bakside. For å sikre den at vi har fortsatt styringsdyktighet, i det norske politiske systemet, så må vi snakke litt om størrelsen på valgdistriktene. Mm. For det er noen forslag som ligger på bordet nå om at valgdistriktene skal tilsvare de nye fylkene. Mm. Og det betyr at hvis det blir vedtatt, så betyr det at det sannsynligvis blir flere partier representert på Stortinget. Og det, mener jeg, er noe å advare mot, rett og slett. Ja, hvorfor det? Fordi det som vil skje da, hvis Viken blir et eget valgdistrikt, da, så skal det veldig lite til før man, E18-lista eller elgejakt-lista, eller gud vet hva som man kan finne på i Viken. Mm. De rett og slett klarer å få nok stemmer til å bli valgt inn på Stortinget. Og da blir det... Da blir det rett og slett bare enda flere man må komme til enighet med for å kunne danne en regjering, for å kunne danne et flertall. Men hvis mange stemmer på dem, så bør de jo få plass, bør de ikke det? Jo, det kan du si, men det finnes en slags... det er jo den balansen at man skal sikre representasjon, og at alle har et parti å stemme på. Men så er det den andre, hvis det blir for mye av det gode, så kan man rett og slett bli vanskelig med regjeringsdannelse. Men for mye av det gode, altså to partier som har kommet inn med en representant hver på 40 år, tyder ikke det på at egentlig så er systemet ikke demokratisk nok. I Danmark har man 12 partier som er, og der det seneste partiet som ble dannet er veganpartiet. Jeg kan være enig i det, men det som jeg er liksom urolig for er liksom den geografiske forskjellen som man i så fall vil få da. At det i enkelt... Det sentrale Østlandet vil bli veldig enkelt å få valgt inn nye partier eller nye grupper, mens andre deler av landet ikke vil være det samme. Det er Bergen, Oslo som du... Ja, det blir en by... Ja. Husk å sende inn spørsmål, for vi vil gjerne høre fra deg etter hvert. Jeg vet dere sitter og ser på, men noter også litt ned hvis det er noen ting underveis som dere har lyst til å stille spørsmål om. Så skal jeg ta det med. Nå må vi litt på innsiden. Nå har vi hørt at vi har lagt grunnlaget. Folk hjemme vet hva koalisjonsregjeringer, mindretall, flertallsregjeringer. Men det jeg lurer på, og det mange lurer på, er denne kranglingen. Bustad fyker, partier som melder seg ut, noen som går mot sitt eget parti. Sigbjørn, altså, du som har vært så lenge i politikken, fulgt statsministeren så nære, Er innsiden en sånn norsk versjon av House of Cards, eller hvordan er det? Er det sånn? Nei, det er det heldigvis ikke. Og det varierer nok veldig. Jeg tror uavhengig om det var rødgrønt eller borgerlig som det hadde nå, så tror jeg at etter hvert så bygger du opp
et politisk vennskap, og du bygger deg sammen på en måte med relasjoner som gjør at du får et godt samarbeid. Det var erfaringen Høyre hadde også med Fremskrittspartiet. Ja, alle advarte om hvor vanskelig de skulle være å samarbeide med, og en del trodde det skulle være mye enklere med KrF og Venstre. Men det var litt i starten når du så de FRP-statsrådene komme og tenkte sånn, i alle dager skal vi... Men la meg si det sånn, vel, det ikke sikkert alle i Høyre mener at det så mye enklere med KrF og Venstre enn det Nei, var alle med KrF, FRP, ja, ja. For å si det sånn. Ja. Så er det interessant, på Høyre siden er det interessant at kulturelt sett, når det gjelder sånn partikulturelt, så er det større likheter mellom Venstre og FRP, og så har du en del likheter mellom KrF og Høyre i måten vi måten man både opptrer på, måten man styrer på. Ja. Og det gjør det alltid litt interessant. Altså, man bruker å si det i Høyre, har vi alltid sagt, at altså, KrF, det liksom, vi litt skikkelig, vi mener det, de mener det, og så kunne vi tatt hverandre i hendene og vært ferdige til lunsj. Ja. FRP og Venstre har det ofte vært litt mer sånn taktisk spill. Ja, hvordan da? Litt andre forhandlingsteknikker. Hvordan er taktisk spill? Hvordan skjer det liksom? Er det sånn... Du skal ikke peke på ett av de hvem som, men det kan være type måten du tar romkamper på. Det er jo også et annet parti enn Senterpartiet som har vært kjent for gjennom årene, men, ja. Men det kan være type av det. Det kan være type bruk av lekkasjer når du sitter i forhandlinger. Ja. Pressen elsker det, men det er jo ikke alltid det fører godt med seg. Så det var bare interessant fra innsiden å observere. Var FRP-erne mer på lekkasjer enn det Høyre var? Ja, det vil jeg si. Ja. Ja. Men det er heller ikke nødvendigvis så rart, fordi at det er nok ofte det skjer fra de mindre partiene, for det er tross alt det største partiet som har sett oss si. Så det er jo litt som, altså alle husker jo gruppearbeidet på skolen. Alle sett og snakker og diskuterer, men til syvende og siste er det en som har sett igjen og skrive og gjør det. Og det er det største partiet, om det er Høyre eller Arbeiderpartiet, så er det jo det er partiets jobb, og da får du noe mindre av det. Ikke det, det har skjedd med både, det har skjedd mange ganger, og det kommer fortsatt til å skje, men det var, og spesielt i starten var det nok mer brukt fra de andre. Ja. Dere har jo begge vært statssekretær for Erna Solberg, ikke sant? Ja. Jeg er veldig usikker på om dere har samme bilde av henne, siden, altså sånn, opplever du henne som raus og en som inviterer til bordet, eller altså, når er det busta fyker for henne? Når blir det skikkelig sinnet? Både jeg og jeg tror de fleste i FRP opplever Erna Solberg som en raus statsminister som var like opptatt av at vi skulle få seire i FRP, som på det vi var for å få de seirene. Så måtte vi ofte krangle ganske mye for å få de seirene så mye som vi ønsket, men det at vi skulle ha våre gjennomslag var det mest naturlige i verden for Erna, og det gjorde jobben mye lettere enn det kanskje hadde vært. Men det jeg tror mange blir overrasket over, det er egentlig hvor god stemning det er innad i en regjering. Også når FRP... Det virker jo ikke sånn helt på utsiden hele tiden, da. Nei, og det er derfor jeg sier at jeg tror mange vil bli overrasket over hvor god stemning det er i regjeringen. Enten det var Høyre og FRP, eller Høyre, FRP og Venstre, eller også med KrF, innad i kollegiumet. Du nøler litt med KrF, det gjør du. Nei, du nøler litt sånn. Inn, men jeg sier det til slutt, fordi de kom inn litt senere også. At man blir et kollegium som samarbeider, og hvor det er en slags lojalitet og forståelse, slik at uenighetene også tas på en mye mer dannet måte, og ofte også i Stortinget. Man kan ofte se større friksjon mellom partiene på Stortinget enn når man sitter sammen Ja, når FRP har kommet inn, ikke sant, så har du jo hatt masse engasjement. Ikke sant? Du, masse engasjement som et opposisjonsparti kommer inn, så merker du at, ok, det er sånn det er faktisk. Det er sånn, ok, vi blir ikke hørt, bla bla bla. Det må jo være noen ganger du har tenkt sånn, vet du hva, nå, om jeg bare kunne et eller annet rope høyt, eller? Ja, det er jo tider med mye frustrasjon, og derfor har nok FRP også hatt mange, kanskje litt for mange, diskusjoner fra tid til annen, at bør vi gå ut av regjering? Fordi man da har en annen posisjon til å stille veto, til å stille krav, noe vi ser nå. Så mye frustrasjon og mye klangling, men jeg tror de fleste ville bli overrasket over hvor samstemte, enige, og hvor god stemning det er i en regjering, også med flere partier som kan ha ganske ulike standpunkter. Sigbjørn, bare først før du skal nevne noe der. Hva har egentlig vært det vanskeligste for deg personlig i en regjering? Altså, når har du følt liksom at, nå, det her synes jeg var
Altså, personlig så synes jeg det vanskeligste, det synes jeg egentlig fremdeles, det synes jeg når jeg synes virkelig de andre partiene lager unødvendig mye trøbbel for sjefen, altså for Erna Solberg, da kan jeg kjenne på irritasjon. Og synes at nå for det er jo rett og ganske rød, men jeg vil si veldig tålmodig. Blir nok veldig sjelden sint, og da kan jeg føle at nå synes jeg de strekker den litt langt. Så det har jeg nok som ofte synes vært det vanskelige. Og det blir det liksom, kan jeg si, da er du på grenser til hvor det nesten blir liksom, du får de personlige følelsene blandet inn med den profesjonelle rollen man skal ha. Men det jeg tror ofte, uavhengig av siden sett i regjering, så er den som oftest får kjeft, det er ikke mellom partiet, det er finansministeren. Og jeg husker en gang så var det jo nettopp en FRP-statsråd som jeg tror det var med et UL så havnet penna på finansministeren. Det er jo for finansministerens jobb er jo å si nei. Og så har du ellers mange diskusjoner, og så er det ikke noe tvil om at det har vært noen sånn punkt også under Solberg hvor det har vært tøft, hvor det har vært diskutert ganske hardt internt. De siste 10 årene, eller de siste 8 årene, har jo vært spesielle i verden. Man satt på Sundvolden og diskuterte hvordan man skulle gjennomføre programmene. Så går det noen måneder, så kommer annektering av Krim, så kommer oljepriskrisen, så kommer flyktningekrisen, og det har egentlig ikke stoppet siden. Sånn at veldig mye Erna Solbergs periode som statsminister, det har jo handlet om veldig mye annet enn det man egentlig har gått valg på. Det har vært ekstremt preget av ulike kriser som har kommet fra ulike sider. Da har det gått ganske tøft, men jeg merker meg nå når Kristin Halvorsen fylte 60 år, den røyse tonen fra Jens Stoltenberg. Jeg tror man skal huske at selv om det kan krangles og buste og fyke, og det har jo begge de skrevet om i bøkene sine, så er nok samarbeid og ton på innsiden ofte mye bedre enn det man tror på utsiden. Frøy, du som sitter på utsiden, jeg opplever jo ikke helt denne solskinnshistorien, men at det er det gode kollegiale som de prøver å skissere. Jo, men jeg tror det, altså jeg har ingen grunn til å tvile på det. Nei. Og det er også en betraktning, er også at jo nærmere, hvis du ser i partiene da, jo nærmere de er regjeringsapparatet, jo mer positive er de gjerne til samarbeid, ikke sant? Det er en god opplevelse for de fleste å være med i regjering, og det er som rådgiver eller, ikke sant? Og mens lenger unna de som er kanskje bare i lokallag og sånn, er gjerne mer skeptisk til den type koalisjonsregjering enn de som er tett på. Men altså, jeg vet jo om, jeg skal ikke nevne noen navn overhovedet, men jeg kjenner jo til opp til flere personer som har vært i regjering de siste årene, som ikke har kunnet fordra hverandre overhovedet, og som har, mener selv at de har helt ulike menneskesyn og på det ene og det andre. Så det har nå vært liksom verdener som har krasjet til dels inn i den regjeringen også, men jeg skal ikke... Det må jo være litt sånn. Det tror jeg ikke noe tvil om, men det er klart at hvis det var, altså hvis alt var så tøft på innsiden av regjeringen, så hadde du ikke giddet til slutt å gå på jobb, og noen av disse har gjort det nå i snart 7 år. Men det har vært konflikter, ikke sant? Det er ikke noe tvil om når Venstre kom inn og etter hvert KrF og Venstre, så ble spenningen enda større. Det skulle bare mangle når Høyre og FRP satt sammen. Så at det ble større spenninger den gangen, det er det ikke noe tvil om. Men det at man da klarer å sette på en budsjettkonferanse, og at man har god tone på kvelden, kanskje spiller man jo brettspill, mens SMK og Finansdepartementet ser så sliten. Hvilke partier er det som er best på brettspill? Poenget er at noen av statsrådene og statssekretærene der, de har litt tid på et tidspunkt der når Finansdepartementet og SMK virkelig må jobbe, og innimellom der så har du det faktisk ganske hyggelig. Og til og med på tvers av partigrensene, jeg vil si veldig på tvers av partigrensene, men så kan du morgenen etterpå, så kan du krangle skikkelig heftig, og så kan du sette på ettermiddagen igjen, og så tar du et glass vin og spiser. Det er jo veldig sånn rart, du blir jo etter hvert også profesjonell, men så tror jeg Frøy har rett i at det har også inni her vært personligheter som virkelig har krasjet, men det er ikke bildet av kollegiumet som helhet. Ja, jeg har et spørsmål til Johannes. En grunn til at denne borgerlige regjeringen har holdt såpass godt, det er at de mindre partiene har fått gå ut og på en måte opponere mot sin egen regjering av og til. Hvor går grensen i henhold til Stortingets reglement eller
grunnloven eller så går det å bli straffet for at man gjør det eller er det helt okay? Ja, det synes jeg et bra poeng, fordi altså, den regjeringen til Solberg har vel vært kjennetegnet av større på en måte, frihet når det gjelder kommunikasjon utad, og særlig Fremskrittspartiet har jo hatt, særlig de første årene, hadde en litt todelt kommunikasjon på en måte, en intern regjeringskommunikasjon og en kommunikasjon kanskje fra Stortinget eller fra andre politikere som var mer til grasrota i partiet og som gikk mye lenger enn det SV gjorde, for eksempel, når de satt i regjering. De var på en måte mer lojale og kommuniserte med en stemme. Så, og det har jo vært en slags suksessoppskrift egentlig for Fremskrittspartiet, det å kommunisere på to forskjellige måter og ha liksom det litt populistiske budskapet som appellerer til egne velgere samtidig som man sitter i regjering. Og Fremskrittspartiet gjorde det jo bra etter 4 år i regjering ved neste stortingsvalg. Og det må vel være, ja, det tror jeg er en av suksessoppskriftene og kanskje gjorde at Fremskrittspartiet trivdes i regjering fordi de lykkes med å beholde egne velgere. Jeg tror det har ikke bare vært viktig for Fremskrittspartiet, det har også vært viktig for Erna Solberg, og det var nok en av, dette var noe man var veldig bevisst på vei inn i regjering. Det har ofte blitt omtalt som den solbergske parlamentarisme som en del av den, og det, grunnen til det er for at vi har jo snakket mye om at en av fordelene i Norge er jo at vi har en partiflora, men så har reglene tidligere vært sånn at når du går inn i regjering skal du på en måte viske ut partifloraen på den siden som har regjering. Mens det var nok viktig for å klare å beholde denne partifloraen og beholde velgere også på den siden, at man fikk fram egenidentiteten til partiene samtidig som man inngikk kompromis. Og jeg er ganske sikker på at SV kommer aldri til å gå bak igjen i en rødgrønn regjering med det regimet som var under Stoltenberg 2. Jeg tror nok de vil se mer til sånn som det er i dag, for hvis ikke så må de store partiene erkjenne at da blir det utrolig vanskelig å være et lite parti i regjering over tid. Himanshu, kjenner du deg igjen i det Johannes snakker om her, at man kan både være inne og ute samtidig på en måte? Altså, jeg kjenner meg igjen i det du sier, og grunnen for den type ting, nemlig at man gjør noe i regjering, men likevel markerer partistandpunkt utenfor regjering, og grunnen for også den friksjon som er i en regjering som vi pratet om i forrige runde, er jo politiske uenigheter. Partiene er ulike, og selv om Fremskrittspartiet er glad for mye man har fått gjennom på for eksempel innvandring, også i samarbeid med de andre partiene, så får man ikke gjennomslag for alt det man hadde ønsket å gjøre hvis man styrte alene. Så jeg tror det er viktig og også markere egne standpunkt, markere egen frustrasjon til en viss grad over det man ikke får gjennom utenfor, for partiets egen stemning. Hvor strategisk har det vært egentlig for dere? Jeg vil påstå at det ikke har vært strategisk. Det er noe som har skjedd naturlig, fordi der man ikke har fått fullt gjennomslag, så har man hatt et behov og et ønske for å få frem hva man mener hvis man fikk styre alene. Så det har nok vært mindre, planlagt eller strategisk enn det. Har det vært litt sånn vanskelig når du har vært på innsiden og tenker at nå sitter de opererende utenfor og styrer igjen? Nå prøver jo vi å liksom være ansvarlig og anstendig, og så driver dere opprørerne. Det har man jo hørt. Jeg vil jo mene at for FRP har det vært vellykket, fordi flere av de gangene hvor FRP kanskje har steget mest på målingene, har jo vært på saker hvor vi har markert egne standpunkt på siden av den regjeringen vi sitter i. Flyktningforliket, hvor vi står utenfor, på bilavgifter, miljøavgifter, hvor vi flere omganger har stått litt på siden av det vår egen regjering har. Men det er kanskje ikke så bra for regjeringsprosjektet. Eller hva sier du? Altså, har den gode stemningen fortsatt etter det? Det er jo en balansegang, fordi krangler man for mye, så klarer man ikke å ha et samarbeid gående, men hvis man ikke klarer å markere partienes særstandpunkter, så vil jo ikke oppslutningen og velgeinteressen bestå, så det er absolutt en balansegang. Men jeg tror for FRP har det vært nødvendig å også vise egenart, selv om man har vært del av et samarbeid. Jeg skal bare si at det funket jo, men når man kom til bompengesaken, så plutselig funket det ikke lenger. Da var det liksom, da var det nok for velgerne. Det var liksom, hvordan da? Fortell. Nei, fordi da satt jo, FRP har jo hatt samferdselsministeren også, ikke sant? Og så begynte de å vokse misnøye med bompengene mange steder i landet. Og da hjalp det ikke lenger for folk og for FRP-ere rundt omkring å si at ja, vi vil ha
lavere bomavgifter. Da var det ikke nok, og folk, og da gikk jo som kjent velgerne til bompengelisten i stedet for. Mm. Men jeg tror akkurat 2019-valget, hvor bompengepartiet blir størst i byen din, Bergen, så er også et veiskille i norsk politikk på en måte at vi er vant til de partiene vi har snakket om er en sånn rød-blå akse, en økonomisk akse, med Rødt på ene ytterpunkt og FRP på andre ytterpunkt, som er veldig preget også at kompromis finnes sted. Sant? Du, på et eller annet, det er mange partier på denne aksen, og du finner alltid et kompromis, og kompromiset hadde en stor plass. Ved 2019-valget så vi at en tendens vi har sett ut i verden også kom til Norge, hvor at en del spørsmål flyttet seg over i en slags identitetsakse, som er ganske annerledes, som ikke har de samme rødblå, hvor jeg mener FRP og Senterpartiet kanskje kan stå på en side sammen med Rødt og de andre en dag, og Høyre og Arbeiderpartiet mer står sammen på den andre siden. Og det som preger den aksen i motsetning til denne kompromisaksen som vi har vokst opp med, det at det er ikke noe kompromis. Det er ja eller nei, det er for eller mot. Det nytter ikke å gå fra 12 til 9 vindmøller, så er alle litt fornøyde, og alle litt minst fornøyde. Enten bygger du med vindmøller, eller så bygger du ingen vindmøller. Mm. Og det har vi sett spesielt med bompengesak og vindmøller, så har du sett at vi har fått en helt ny politisk debatt i Norge, som er borte fra denne rød-blå aksen, men som preger seg en ny slags identitetspolitikk, som er veldig krevende for de store partiene, fordi at de store partiene krever å kompromisse seg selv. Mm. Og det blir spennende å se inn mot neste valg også, hvordan denne utviklingen kommer til å påvirke det vi ser de neste årene i Norge. Mm. Ja, jeg tror det er et viktig poeng, men jeg vil kanskje si at den identitetsaksen har eksistert lenge, og at saker som innvandring, klima og miljø har på en måte gått på tvers av høyre-venstre-aksen, og har på en måte skilt partier som Fremskrittspartiet på liksom den ene siden fra SV, Venstre, MDG på andre siden, at den aksen blir stadig mer potent, blir stadig viktigere, og kommer også til å prege stortingsvalget om et år, som vi skal snakke om. Jeg blir litt nørd på førseler i Norden. Og en av førselene det er jo at i Stortinget så sier man enten ja eller nei. I riksdagen og andre så kan man enten stemme ja, nei eller å avstå fra å stemme. Og hvis man da kommer inn i en periode med identitetspolitikk og sånt, er det da lett, bør man forandre noe i det norske systemet for at det skal bli lettere å komme overens? Nei. Nei. Klart. Ja, jeg skulle litt tilbake til det Frøy sa, for jeg er nok litt uenig i at det var bompengesaken som på en måte var starten på FRP's nedgang i regjering, for jeg tror en av de statsrådene som regnes som FRP's mest populære var for eksempel Ketil Solvik-Olsen, som styrte til tross for den samme bompengepolitikken, men jeg tror det ble at bompengesaken på samme måte som vindmøllesaken som Sigbjørn er inne på, identitetsaksen, har blitt symbol på veldig mye annen misnøye man har også, og som samler seg opp etter flere år i regjering og en viss regjeringsetasje. Mm. Altså, sjefen. Altså, dere har jobbet for samme sjef, men også på venstre sida så har vi jo Stoltenberg. Hvor viktig er sjefen i en koalisjonsregning? Altså, hvor viktig er de personlige egenskapene til sjefen for at et samarbeid skal fungere? Det er helt avgjørende. Det viser Jens Stoltenberg, og ikke bare ser vi det når han var statsminister de 8 rødgrønne årene, men Gud hjelper meg, kan ikke komme på noen andre som kunne vært en bedre NATO-sjef med den verden vi lever i i dag, og det er ikke noe tvil om at han er utrolig flink på dette, å finne kompromis og ha personlige egenskaper som gjør han godt kvalifisert både til den jobben, og som nok gjorde han helt avgjørende den gangen. Men det hjelper jo ikke bare sjefen. Du har jo flere småsjefer i regjering, partileder, de må også ha gode egenskaper, og det er jo en av Erna Solbergs styrker, det er evnen til å inngå kompromis, det å være tålmodig når det virkelig raser rundt, og så må du være pragmatisk, og det gjør at jeg synes ofte det er fascinerende når media begynner å skrive om hvem som kan bli partileder og sånn, for det jeg tror jeg er vanskeligst å forstå, det er den enorme forskjellen det er på hver nummer én. Selvfølgelig først og fremst statsministeren, men også de andre partilederne som skal sitte i regjering. Og det å være nummer 2 til 20, eller å være en populær statsråd, så tror man automatisk at en populær statsråd kan bli en god partileder. Det er ikke sånn det er, for det er så ekstremt komplekst.
Og det så også til dels så ensomt på den toppen. Og du skal på timen eller to timer skal du kunne gå inn og fått beslutninger om nesten hvilken som helst slags problemstilling. Der en enkelt statsråd kan forholde seg til en definert portefølje. Og den avstanden der er så stor at, at det er i realiteten veldig få man ser som, som er egnet til å ha disse, disse toppjobbene. Hvor på en måte sånn sosial må han eller hun ha egenskaper? Altså en ting er hvor mye du kan og klarer å tilegne deg kunst. Men hvor, altså hvor sosial og raus og for å skape tillit da, for eksempel? Det handler veldig mye om å forstå andre mennesker i den formen, at du skal forstå når du nærmer deg en strek. Altså, det er ikke lett når det er solskinsdag og ting går bra og saker som er enkelt å forhandle, der du virkelig trenger egenskaper, det er når folk og partier er på bristepunktet, når du virkelig er inne i sjela og du vet at noen sitter og vurderer, ok, er det noe poeng i dette, skal vi bryte eller skal vi gå eller hva skal vi gjøre, det å forstå de punktene og eller forstå de menneskene da og evne å ta pauser på riktig tidspunkt, sette ned foten ikke minst på riktig tidspunkt, få konkludert på riktig tidspunkt, skjønner du kan skyve på forhandlinger på riktig tidspunkt, alle de tingene, det tror jeg er det viktigste, og så er det selvfølgelig positivt å ha disse sosiale egenskapene, men det handler ikke først og fremst om å sitte og ta et glass vin på kvelden eller fortelle vitser, det handler om å forstå mennesker i forhandling. Hvis vi skal se litt utenfor Norges grenser, Bjørn, altså ledere i koalisjonsregjeringer i andre nordiske land, har de samme egenskapene som Erna Solberg for eksempel? Ser du noe av de tilsvarende? Altså, Erna Solberg begynner jo nå å bli en grand old lady, altså hun har jo vært med lenge, og hun har vært flink, absolutt. Den som er sterkest nå er vel Mette Frederiksen i Danmark. Mm. Hun har jo både innført vissa grep i sin egen regering. Hun får liksom inn overkikadorer som skal styre departementene og styrker statsministerstillingen på en måte. Sen tycker jag att till exempel på Island med Katrin och hennes sätt att ändå, alltså det här är ett parti som ligger mellan Arbeiderpartiet och Rött som då samarbetar med Høyre och Liberalerna. Mm. och allikevel klarar att framstå som väldigt progressivt. Så det jag syns är spännande är ju att se att det finns andra möjligheter. Och jag lurer ju på Fröj till exempel, tror du att det kommer ske en förändring utav partifloran i Norge eller kommer den vara relativt stabil? Alltså det mest intressanta i norsk politik och det har varit det länge, det är ju Arbeiderpartiet. För det vad sker med Arbeiderpartiet? Alltså vem ska bli den nästa partiledaren? Och så är det många som lurer på, som tänker att hvis bare Støre får bli statsminister så kommer det att gå bra, då kommer det att skinne. Och det syns jag är liksom speciellt hvis man på något ikke är speciellt vellykket som partiledare men att liksom leda en koalitionsregering. Det är på något ett enklare uppdrag. Vad tror du han har de egenskaperna vi hör om här som må till? Alltså han har en väldigt fin fyr och många goda egenskaper alltså, men det är ju inte, det går ju inte jättebra i Arbeiderpartiet och det är ju så att konflikten är sån det går bedre med de nå. Sånn at, I Finland har vi Sanna Marin som styrer en regjering der altså inget av de tre største partiene fikk mer enn 20%. Alle ligger på 17%. Ja. Så det er en helt annen parti. Liksom. Her er det, ja. Det er det som er spennende, for hvis på en måte, Arbeiderpartiet på en måte, ikke kommer seg opp, hvis de og til og med går ned, hva skjer da med partiet i Floran? Altså, er det MDG som da vokser? Er det SP som vokser? Er det altså, ja, et kanskje venstre, men kanskje ikke. Altså, hva er det som skjer, eller åpner det seg noe nytt? Men jeg tror ikke, med mindre man revolusjonerer partisystemet, så tror ikke jeg det kommer noe, eller valgsystem, så tror jeg ikke det kommer så mange nye partier. Og fordi det som er, kanskje kjennetegner partiene i Norge ganske mye, er den der evnen til å tilpasse seg den til enhver tid, altså problemstillingen som folk er opptatt av. Da. Det har vi sett med Senterpartiet, ikke sant? Som plutselig, altså, det er et ganske dynamisk partisystem som fanger problemstillingene. Og hvis Arbeiderpartiet, ja, hva som skjer med Arbeiderpartiet er liksom svaret på alt. Ja. Himanshu, du hadde. Ja, og det er jo veldig spennende inn mot neste valg
også, fordi det handler jo ikke bare om det på den høyre siden eller venstre siden som vinner, men det handler også om tyngdekraften. Og dersom det skulle bli et regjeringsskifte neste år med et svagt Arbeiderparti, sterkt Senterparti, sterkt SV, sterkt MDG, så blir det en helt annen politisk virkelighet enn vi er vant til. Og når det snakkes om at det har vært trøbbel og diskusjoner i den regjeringen som har vært de siste par årene, så har det absolutt vært det, men for oss virker det hvertfall som at bildet er enda mer komplisert på venstresiden, så Arbeiderpartiets frie fall for øyeblikket, og så kan jo alt skje på et år, men slik situasjonen er nå, så blir det nok et veldig annerledes opplanding til valget neste år. Johannes, hvordan er det, altså, når man går inn i en koalisjonsregjering, vi hører jo hva FRP på en måte holder, hva skal jeg si, to ting samtidig og går parallelt, men hvor lett er det å miste identiteten sin som parti? Det kan nok absolutt skje. Vi snakket om SV-fella den gangen SV satt i regjering, at de på en måte mistet litt av identiteten sin, og Arbeiderpartiet kanskje vant på det, eller tok over noen av SVs på en måte, identiteter eller kjernesaker. Så det er nok en utfordring, og det kommer nok også, som Himanshu sier, kommer til å bli et problem for en eventuell rød-grønn regjering, at man da har mange partier på den siden. Man har ikke et like sterkt Arbeiderparti. Alle vil markere seg. Så det å sette sammen den koalisjonen kommer til å bli utfordrende. Og man har et voksende, eller veldig sterkt Senterparti som har ligget godt an på målingene lenge. Men den gode nyheten for de rød-grønne partiene er at velgerne stort sett ikke går over til borgerlig side. De flytter rundt på den rød-grønne siden, og litt avhengig av hvordan valgordningen slår ut med utjevningsmandater og sånn, så ligger det jo, har det lenge ligget an til at det blir et rød-grønt flertall. Men da, som det ble sagt her, med et veldig svekket Arbeiderparti, og på noen målinger et Arbeiderparti som nærmer seg Senterpartiet i størrelse. Hvilke partier er det som ikke har tjent med å være i en koalisjonsregjering for at de mister sin identitet og oppslutning? Vil du si? Det er et vanskelig spørsmål. Altså, det kommer så mye an på, for eksempel, kommer an på tid og sted og hvordan man håndterer det. Og er det egentlig, det, for eksempel KrF, da, ikke sant? Som egentlig hadde jo lenge et sånt underliggende problem, altså, ekstremt konfliktsky partikultur. Da. Mm. Og det handler egentlig ikke om å være i regjering, men de hadde hatt noen saker de bare ikke har vilt orket å ta tak i, og som på en måte kom frem i lyset som en konsekvens av på en måte regjeringsspørsmålet. Da. Og de har jo ikke, og som fortsatt på en måte rir, altså etter veivalget da de gikk inn i regjeringen, altså fortsatt en del grunnleggende liksom, problemstillinger som de sliter med. Da. Men jeg tror det er utrolig vanskelig å... Hvis du er et politisk parti, det å søke makt, altså, hvordan kan du, altså, da må du på et eller annet tidspunkt inn i regjering. Og det å liksom... For alternativet, du ser at partiene blir strekket av... Hvis man ikke har samarbeidsavtaler, da? Hva sa du? Hvis man ikke har samarbeidsavtaler. Jo da, men den å ha en ambisjon om å ikke gå inn i regjering, det er liksom... Ja, det er jo på en måte... Du må jo bytte inn, kanskje bytte inn litt oppslutning for å få litt innflytelse da, ja. Når du er et mindre parti. Ja, ikke sant? Ja. Har du vært redd noen gang når du er på Høyre sin side, at dere skulle miste noe av særegenheten ved å gå for eksempel sammen med FRP og KrF og Venstre? KrF og Venstre, det har man gjort tidligere. Det nye norsk politikk var jo et regjeringssamarbeid med Høyre og FRP. Og var egentlig ikke så bekymret når man gikk inn i den regjeringen, for en del av den julingen tok man i forkant. Og det, jeg husker blant annet valgkampen 2013, så tok vi en del juling på dette med handlingsregelen, for eksempel, hvor at vi visste at vi var nødt til å ikke si akkurat, vi kunne ikke gå i konfrontasjon med FRP, for det ville skade totaliteten, så vi måtte ta en del juling på den i avslutningen. Og det så vi også at vi, selv mener vi nok, at i de siste ukene i 2013 så fordelte seg nok noen høyre stemmer på FRP og Venstre der. Men selve identiteten, det har nok vært flere som har kritisert hva som er Høyres identitet.
Så, men man har ikke vært redd for å miste den, og det fordelen med å ha en statsminister er at det på mange måter også enklere å bevare en identitet enn når du ikke har statsministeren, for du har rett og slett en såpass sterk profil gjennom statsministeren at du enklere kan ivareta den. Hvordan er dette maktspillet med statsrådet i Manchu? Altså, vi vet jo at det er partilederen som utnevner og sånn, men er det en sånn personmaktkamp, eller hvordan foregår dette? Det er jo, i praksis så er det jo partilederne og partiledelsene som bestemmer hvem som blir statsråder, og da i samråd med statsministeren. Statsministeren må jo være enig at personen er passende for statsråd. Ja, har det skjedd noe at hun ikke er enig? Eller han? Det må hun få svare på, men stort sett så mener jeg at det er stor respekt og rom for at det er partiene selv som skal velge hvem som er de passende profilene på de ulike feltene og til de ulike postene. Men det å håndtere et departement, det å håndtere en dynamikk i regjeringen. Du skal lede et embedsverk, et byråkrati. Du skal kjempe for ditt felt innad i regjeringen. Det er det jo ulik grad alle statsråder lykkes med. Ja, det skjønner jeg. Ja, du ler litt av det, eller tenker ja, du at... de lykkes jo i det i ulik grad, ja. Statsrådene, ja. Ja. Er det noen du ser i sånn blokkparti, altså noen av partiene i koalisjonen som tenker sånn, jalla, hvorfor utnevnes denne personen? Tenker han, personkjemien her kan jo ikke funke med Erna Solberg? Nei, det har jeg ikke tenkt, men det er vel mer sånn, ok, den personen, statsråd, det er jo... Kanskje ikke så vellykka, har jeg tenkt noen ganger. Ja. Ja. Men jeg trenger ikke gå inn på liksom, individet, men det gjør vi vel alle. Og sånn typer som Sylvi Listhaug da, for eksempel. Ja. Jeg bare nevner et navn. Eller Sylvi Listhaug. Har hun liksom vært en, som dere har tenkt på høyresiden, sånn, hvordan skal vi nå som parti Høyre klare å begrense det som kommer til å komme fra den siden med henne? Nei, men husk at Sylvi var jo statsråd i landbruksminister, det er jo fort å glemme i flere år før hun kom inn i justisdepartementet, og det var da ingen problemer eller tenk på at det skulle bli utfordringer. Og så må jeg innrømme at det er folk som har blitt statsråd og som har tenkt naturlig som statsråd, som ikke overhovedet har funket som statsråd. Men så ser vi nok også et sterkt bilde. Hvorfor har ikke de funket egentlig? Nei, fordi at det å være statsråd er, det som jeg sier, det er også mer komplekst enn å være en populær stortingsrepresentant, ja. Eller å kanskje oppleve som en god opposisjonspolitiker. Det er noe helt annet. Du skal lede et stort departement, du skal begynne å ta upopulære avgjørelser, du skal lære å si nei. Hadde du trodd at den hadde funket? Så nei, ikke nødvendigvis. Jeg tror ikke det bare er, men jeg tror ofte de som er i denne andedammen har sett at mennesker vi tenkte skulle funke, ikke har funket. Så det er komplekst, men det vi jo ser, som vi har sett egentlig over år, er jo at det mest vanskelige er jo å komme egentlig fra utsida og inn som statsråd. Altså og det er gjerne mye kritikk mot polerte politikere og karrierepolitikere, men å overleve som statsråd, hvis du ikke skal si yrkespolitiker i dag, med sånn som du, altså med den du har så liten frihet, skal jeg si, eller muligheter og rom før norsk presse etter deg, og før skandalene blir så store at du må gå av. Det er kanskje noe av det mest komplekse. Jeg skulle jo ønske at, jeg synes Oslo-modellen som de borgerlige hadde i 15 års tid, over 15 år styrte man i Oslo, av og til var FRP i byråd, av og til var KrF og Venstre i byråd, man gikk inn og ut, det var helt greit, funket fint. Og jeg skulle jo også ønske at politikerne kunne gå mer inn og ut av politikken, og for eksempel næringsliv og andre ting, men det er blitt veldig vanskelig i dag. Hvis du kommer rett fra næringslivet inn i politikken, finner du et eller annet, eller du gjør ting ikke helt som vanlig, og da er veien er kort før du går over den. Og det har vi sett både det fra regjeringen Solberg, og vi så det også under Jens Stoltenberg, dessverre. Husk å stille spørsmål. Her er en liten lapp som jeg skal gå og hente. Det er mange som stiller spørsmål her. Vi har tatt og sila ut noen. Vi kan begynne med et spørsmål før vi går til neste bolk. Da. Det er til deg, Johannes. Ja. Mm. Kan vi forvente flere ettsakspartier i norsk politikk? Altså, som du nevnte, Bompengepartiet. Kan vi se for oss det? Ja, det kan vi se for oss, det vil jeg si, og at det er liksom en trend, ikke bare i norsk politikk, men i politikk i de fleste europeiske land, at folk mobiliserer mer rundt enkeltsaker og enkelte ting som engasjerer dem. Og det er klart, bompenge
Bompengelistene var et eksempel på det. Man må jo også kunne si at Miljøpartiet De Grønne er et slags ensaksparti. Det er et parti som har en sak som er viktigere enn alle andre, og som mobiliserer velgere på den saken. Så det er nok en del av den fragmenteringen vi ser i norsk politikk som gjør at vi har fått flere partier. Kan man diskutere om det er mye eller lite at vi har fått to nye partier, men i hvert fall har vi flere partier på Stortinget nå enn tidligere. Så, ja. Jeg tar bare ett spørsmål til. Vi skal ta noen flere spørsmål etterpå, men jeg tar ett til her nå. Jeg er litt usikker på hvem av dere skal svare, men det kan jo sikkert noen av dere. Hvordan kan juniorpartiene i en koalisjonsregjering unngå å forsvinne skyggen til seniorpartiene? Kanskje har du noen tanker om det? Eller? Ja, absolutt. Jeg vil si tre ting. Det ene har vi vært inne på. Man må også ha en viss frihet til å markere hva som er ren partipolitisk standpunkt, enn kun de kompromissene man går inn i en regjering. Det andre er jo det å ikke dyrke nederlagene, men heller dyrke seierne. Fremskrittspartiet det er ikke alltid så lett. Nei, det er ikke alltid så lett, men det er likevel en øvelse som det er viktig å mestre. Fordi hvis man ikke klarer å fremheve det man får gjennomslag for, og for Fremskrittspartiet var det mange ting, for eksempel å bygge mye vei, flere skatter som er viktige for oss å senke, flere innstramming i innvandringspolitikken, det å fokusere på det, enn å kun fokusere på det man var nødt for å gi fra seg, det er på den enkleste veien å bli borte som parti. Så det er kanskje de to viktigste tingene jeg vil holde på. Vi skal gå til siste bolken, valget 2021. Bare først, Sigbjørn. Altså, rundt oss er det store politiske endringer i hele verden, egentlig. Denne styringsformen som vi har her, den virker ganske trygg. Er den presset og utfordret, eller står den sterkt også i 2021? Jeg vil si usikkerheten rundt 2021 er større enn tidligere. Lenge var på mange måter Norge en av de få politisk stille øyene i verden. Selv om vi opplevde utfordringen stor her, så kom nok en del av disse problemene senere til Norge enn til en del av de andre landene i Europa. Og det har nok flere årsaker. Det er ikke noe tvil om at det er frykten for enda mindre stabilitet etter 2021, og mulighetene for mindre stabilitet etter 2021 er større enn, jeg vil si, noensinne. Først og fremst fordi at spørsmålet er om har vi virkelig to store dominerende partier på hver side, og får en av disse blokken egentlig noe flertall som gjør at du har en stabilitet bak styring. For selv om vi hadde mindretalsregjering, selv om vi hadde koalisjonsregjering, så har vi hatt en slags regjeringsstabilitet over tid i Norge. Og hvis jeg for eksempel var i norsk næringsliv, så er det en av de tingene jeg ville vært bekymret for. Det er nettopp hva skjer med denne stabiliteten. Vi er et land med høye kostnader, høye lønnsnivå, høy skattenivå. Det som har tjent Norge vel utenom oljepenger er en forutsigbarhet og stabilitet. For når du skal investere i arbeidsplasser, om det er norsk eller internasjonal kapital, så har den stabiliteten gjort at du kan telle at det er lavere avkastning i Norge enn kanskje en del andre land hvor du har stor politisk risiko. Og det er klart at det synes jeg er et av de store spenningsmomentene inn mot 2021. Frøy, altså, hvilke blokker er det vi har før neste års valg nå? Altså, hvor går skillelinjen? Hvem er med og hvem er ikke med? Er MDG og Rødt med på venstre siden, eller er det ikke det? Og hvem tror du kommer til å være med i denne høyre blokken? Er FRP er med, men er Venstre med KrF? Ja, nei, det der er veldig spennende. Og det, akkurat det er litt uklart på en måte, hvem kan vi se for oss noe sidebytte, ikke sant? Kan vi se for oss Senterpartiet, MDG? Altså, er de liksom alltid for evig, alltid låst til den rødgrønne siden? Nei, jeg tenker at det der er det mulig. Det kommer an på hva som skjer ellers. Da. Ja. Og jeg tror at der er det... Jeg tror det kommer til å skje... Kanskje er neste år litt tidlig, men jeg tror det kommer til å skje noen bevegelser rundt der. Du tror at Vedum går over på andre siden, fordi MDG blir stor på den andre siden? Jeg tror at det kommer til å... Om ikke akkurat helt i en sånn regnbueallianse, så tror jeg fort at det kan ende opp med noe sidebytter der. Ja. Er det noen andre som tror på det, eller? Jeg tror sjansen for det er langt større enn den har vært på denne siden av 2000-tallet. Ja. Og grunnen til det er for at hvis du... Altså det er veldig lett
og se altså, okay, hvis det blir klart rødgrønt flertall, og da mener jeg ikke med MDG og SV, men kun Senterpartiet, Arbeiderpartiet og SV, eller hvis det blir et klart borgerlig flertall, så blir det nok litt som vi har sett. Men sjansen for at ingen av de to blokkene får flertall er til stede i 2021, mm. og da kan det være fristende for eksempel, da jo spørsmålet for type Senterpartiet, det enklere i en regjering med type, hvis KrF går over sperregrensa med KrF og Høyre enn det å skulle gå inn med SV og Rødt. Og hvis du ser på velgerovergangene til Senterpartiet over tid, så har de nå en del velgere som nok går etter hvert som tenderer mot borgerlig side og mye mer enn mot MDG og SV, eller i hvert fall MDG og Rødt. Så hvis du ikke får et av disse klare flertallene, så tror jeg mulighetene større enn før på veldig, veldig lenge, at du også vil kunne få en utvikling i blokkene i Norge. Ser man noe av det i de andre landene, Bjørn? Og så ser man noe av det skjer, litt, at man bytter side? Litt av hastighetsmålen her, det sperregrensen. I Norge har man 4%, i Danmark har man 2%. Så allting sker på en måte mye hurtigere i Danmark. Mm. Og det jo inte minst på Fremskrittspartiets side, altså det gamle Fremskrittspartiet med Mogens Glistrup, forsvant, og så ble det Dansk Folkeparti. Men nu har også Dansk Folkeparti mer eller mindre forsvunnet og blitt splittet opp da i to nye, det nye borgerlige og rask, hva det kaller seg, stramkurs. Så det som kan skje den dagen som Siv Jensen förlater partiet och det Sylvi Listhaug att Fremskrittspartiet också splittas upp i olika delar. Det är bara jag bara säger det. Men ja. Förskillen med Fremskrittspartiet i Norge och i andra tillsvarande partier det är att det har varit väldigt flinke till att bygga upp en parti med många medlemmar. Det är inte bara en sån alltså du ser på dessa här bevegelserna, bompengene, att så fort de då ska sätta sig ner och bli eniga om andra spörsmål så är det ingen som är enig med varandra. Ja. Så det där att skapa ett parti som faktiskt överlever i många år, det kräver ganska stor insats också på partibyggingen. Först Himanshu och Johannes. Ja, jag har ju även om det är en intressant tanke så är det nog jag inte har någon särskild tro på. Det är för de som överraskande parti har en helt annan logisk förankring och inte ett sagsparti som en del av de andra partierna du nämner, men tillbaka till frågeställningen. Tyngdekraften är ju en tung kraft som det är vanskligt att gå emot och det är ju det som också vill avgöra om man får den overgangen. Senterpartiet er åpenbart en kingmaker i årene fremover, kanskje allerede neste år, men kanskje spesielt årene etterpå, og vil nok være de som kan sette i gang en sånn bevegelse for et parti som Senterpartiet og samarbeide med for eksempel MDG eller Rødt. Der kan avstandene være minst like store som til flere av partiene på høyresiden. Ja, jeg er enig i det, men i utgangspunktet så tenker jeg at blokkindelingen i norsk politikk kanskje er tydeligere nå enn den har vært tidligere, og blant annet når man ser på velgerovergangene, altså at Senterpartiet sin vekst skyldes i stor grad at Arbeiderpartiet har tapt og gått tilbake på mange av sine kjerneområder. Og det er som sagt altså mye bevegelse av velgere innad i disse blokkene. Men det partiet som kanskje er litt uklart i 2021 er vel Miljøpartiet De Grønne. Som er det noen som vil ta i det? Det vil vise seg, men det er klart hvis de igjen kjøttvekta avgjør, hvis de kommer i en slags VIP-posisjon, så får de et forhandlingspotensial. Vil Senterpartiet på en måte ta i det? Jeg vet ikke. Hvem vet, de er i hvert fall nødt til, en regjering er nødt til å få flertall på Stortinget, og da, hvis MDG kommer i en VIP-posisjon hvor de kan forhandle med begge sider, så er det ikke sikkert hva som vil, hvordan det vil ende opp. Hvor viktig er det for velgerne, for oss i 2021, at vi har tydelige blokkvalg før vi går til urnene? Det hadde jo vært veldig kjekt og en fordel, men jeg tror nok at det er ikke nødvendigvis sånn at velgerne tenker blokket like mye som forskere gjør. Og litt grunn til det er at hvis du ser på andre ting på målinger, for eksempel statsministermålinger, så gjør Erna Solberg det klart bedre enn Jonas Gahr Støre. Ikke bare på høyresiden, men også hvis du ser i Senterpartiet. Hvis du ser Senterpartiet politisk i dag sammenlignet med FRP for noen år siden, så
så er det ikke der er en del likhetstrekk hvis du trekker bort landbrukspolitikken som er ganske tydelig, altså bensin- og dieselavgifter, bompenger, altså Senterpartiet har lenge skjønt at de har gått etter FRP's, noen av FRP's kjerneområder, og i innvandringspolitikken er det nok en ganske stor retorisk forskjell, men den reelle politiske forskjellen i Stortinget der den skal du være politisk interessert i for å syne på. Så jeg tror nok at vi må ikke overvurdere hvor mye velgere har sett å tenke blokket, men jeg tror de kommer til å sette og tenke til syvende og sist, og det opplevde man også i 2017. Ok, hvem vil vi skal styre landet? Og da går det nok mer på statsminister enn jeg tror vi kanskje opplevde tilbake i tid at nemlig statsministerkandidatene var viktige. Og så er det som Himanshu sier, altså tyngdevekt har mye å si, og hvis det er litt sånn uavklart etter valget i 2021, så er det ikke noe tvil om at det er noe parti, og da tror jeg spesielt Senterpartiet og Arbeiderpartiet, som nå har virkelig lyst på makt, og hvis Senterpartiet opplever den som krevende gjennom Arbeiderpartiet, hvis Arbeiderpartiet skulle gjøre et veldig dårlig valg, så kan det godt hende at det er fristende å finne på noe annet for å komme til den makten. Ingen av disse partiene har vært så lenge uten makt på veldig lenge. Vi har mange spørsmål. Jeg skal gå gjennom et par som dere har sendt inn her. Dere får bare ta ordet. Påvirker meningsmålinger forhandlingskraften til regjeringspartiene, er det en som lurer på? Altså, påvirker meningsmålingen opp og ned gjennom disse tidene? Påvirker det noe hva man kan legge på bordet? Jeg kan si det er ofte mer psykologi enn det ikke er det. For det fascinerende er at det er gjerne sånn at hvis du gjør det veldig bra på målingen, så kan et parti finne på å si at nei, men se, vi gjør det så bra på målingen, og så vi må ha større gjennomslag. Og gjør du det dårligere, så sier de at nei, nå gjør vi det så dårlig på målingen, at nå må vi ha mer gjennomslag. Mm. Så det der, i realiteten er svaret nei. Nei. Er du enig i det? Ja, jeg er enig i det. Det påvirker nok selvtilliten mye. Men jeg tror nok at når man gjør det dårligere på målingene, så er man mer opptatt av å få gjennomslag for å vise egenart enn når man har det litt behagelig og målingene er greie. Ja, ikke ta nedlagen, er det ikke sånn? Johannes, det er ekstremt mange meningsmålinger i Norge. Ikke sant? Det er mange. Det er hver måned det er flere. Og bør man ikke si at vi får ha færre meningsmålinger? Ja, det er ingen som bestemmer det. Det er opp til mediene hvor mange meningsmålinger. Jeg har aldri vært så få målinger i Norge på partiet som det er nå, for nå samarbeider jo faktisk. Og NRK samarbeider med Schibsted, gjør ikke det? Noen av dere i hvert fall. Om målinger, sånn at det har aldri vært så få målinger som det er nå. Tidligere hadde de fleste hver sin. Ja, men det er klart, i en valgkamp for eksempel, så er det veldig mange mål. Ja, det kommer nye oppdateringer. Vi har en del spørsmål, jeg må komme gjennom det. Det er veldig bra spørsmål, det må jeg si. Takk for det. Hvem er den største kranglefanten i Ernas regjering? Hvem er den største kranglefanten? Jeg vil ikke ut... Altså, hvis du sier dagens regjering, så skal jeg ikke si noen navn. Jeg har jo ikke vært en del av akkurat den, men jeg tror som parti så er det nok Venstre. De er kranglefantene. Lett. Ja. Er du enig i det, eller? Det er vanskelig å si, men jeg vil si at for FRP sin del, så tok det litt tid, og så ble vi varmere i trøya og skjønte bedre hvordan det spillet fungerer, for det er jo et spill også hvordan man skal få gjennomslag for sine saker og få mest mulig. Men hvem er kranglefanten største? Jeg er nok enig i at Venstre er nok de som FRP også har opplevd som den største kranglefanten. Er du enig i som du opplever det i frisiden? Det som i hvert fall åpenbart er at Høyre og FRP er ofte ganske ofte på samme lag. Ja, så det er Venstre som er kranglefanten, med andre ord. Det som jeg sa, altså Venstre og FRP ikke ulik, så jeg vil si, når vi var i regjering med FRP og skulle i Stortinget, så var det ikke sånn at FRP lot en god krangel gå ifra seg. Nei, ikke sant? Jeg regner ikke med det. Krangler partiene mer høylytt rett før valget, er det en som lurer på? Altså sånn rett før valget, er det da må man krangle litt? Opplever det? Kommer det til å bli mye krangling nå da? Altså sånn rett før valget nå? Da er vi litt tilbake til målinger, for det er klart at dårlige målinger inn mot et valg, og spesielt rundt sperregrenser, det kan også føre til litt sånn uheldig desperasjon. Som gjør at du kanskje tenker at en del utspill og sånn som kommer godt med skal være kranglete. Mulig at det er mer krangel inn mot en valg, men husk at det viktigste, som egentlig Johannes har vært innom, det viktigste når du skal inn mot et valg, det er jo hva som skjer i blokka hvis du er interessert i å være i regjering.
Så det vanskeligste jo hvis du mister trua på at du kan få, sånn som du egentlig så de rødgrønne litt i 2013, hvor man mister litt trua, og da blir det alle mot alle litt viktigere, og da kan det fort garden gå ned, men det blir nok diskusjoner mellom Venstre og FRP også denne valgkampen, og så skal man ikke se bort ifra at innimellom så er det ting man synes greit å krangle om. Nei, ikke sant? Ja. Valget påvirker jo psykologien utvilsomt, men det jeg har opplevd, det jo at partiene inn mot valgene veldig gjerne ønsker å få fokus på politiske saker, politiske standpunkt, mens mediene ekstremt fokusert på blokker og hvem skal samarbeide med hvem, og det litt spillet rundt det. Så den desperasjonen som en valgkamp ofte kan bringe med seg, handler ikke nødvendigvis bare partiene imellom, men også kanskje litt partiene opp mot media og den dagsorden som settes av mediene. Frøy, jeg vet ikke om du kan starte på dette her. Det et nytt spørsmål fra en der ute. Hva det mest idiotiske kompromisset som inngått i norsk politikk? Som du opplever fra utsiden, du tenker, her, altså, dette kompromisset her. Jeg nominerer Prustadbua. Ja, men det dere jo nesten bedre forutsetninger. Ja, jeg kan tro et som vi kjenner på hver dag i politikk, kanskje de nye fylkesgrensene. Ja. Det mange som opplever som litt spesielt og interessant? Ja, det det verste. Ja, for eksempel, jeg fra Viken fylke, og for politikere i alle ledd i det fylket, så er det noe man tenker var et kompromiss som ikke nødvendigvis skal ha den beste løsningen. Viken tror jeg står høyt på den lista. Sånn der poseavgift og sånn. Ja, det fikk man jo vanvittig kjeft for når man inngikk det, og så gikk det et år eller noe sånt, så strandet det en stakkars val på Vestlandet, og så fikk man jo kjeft for at man ikke hadde gjort nok. Og det viser bare hvor ofte tilfeldig også det i politikken. For når man prøvde seg på plastposeavgift, så kunne vi jo knapt gå på lokalpolitikken uten å få kjeft. Alle var så sint på poseavgift. Etter varen strandet, det viste seg at plast var i magen, så plast hadde en helt annen posisjon i politikken, og plutselig så var det ikke måte på hvor mye avgifter. Det var et dårlig kompromiss å godta det. Det var bare litt for tidlig. Jeg vil ta fram to gode kompromisser, om det var kompromisser eller ikke, men to veldig godt politisk håndverk. Det var Dagfinn Høybråten og hvordan han fikk inn røykeloven. Ja. Veldig lite populær, men ved å skifte fokus på at det handler om din helse til at det handler om serveringspersonalens helse. Ja. Det fikk han igjennom. Og så Ansgar Gabrielsens kvotering av kvinner i bedriftsstyrer. Som journalist så er det et av de spørsmålene jeg har skrevet flest artikler om, og hvor Norge på en måte var veldig tidlig, og hvor det var en enkelt politiker som plutselig sa, ja, men herregud, det kommer ta 120 år hvis vi venter. Vi må gjøre noe. Og som da på en måte gikk imot sitt eget parti også. Ja. Så jeg synes det er spennende å følge med i norsk politikk, for at av og til så skjer det beslutninger som sen får litt konsekvenser utenfor landet også. Så siste spørsmål, Jan. Når er det man river seg skikkelig håret? I morgen. Det er nok når målingene er dårlige. Det tror jeg påvirker psykologien til partiene mer enn noe annet. Det kan jeg skrive ned på. Altså, partiet er ofte måling og liksom, ja. Altså, det er helt, altså, politikere er, altså, de er helt sånn, altså, narkomant, altså, avhengig av målinger. Altså, helt... helt sykelig opptatt av målinger, og ringer og vil ha bakgrunns... Altså, ja, de er veldig opptatt av målinger. Var du spinndoktoren som ringte og skulle ha tak i disse for å... Ja, ofte fikk jeg det jo, for de skulle jo ha en kommentar. Så, så vi fikk de veldig ofte inn, men det fascinerende med teknologiutvikling og alt sånn er jo at i dag så har for eksempel Høyre som parti har nok ganske gode målinger og tall selv, og så 2017 så følte jo vi at vi var foran egentlig målingen og pressen. Vi sa allerede før sommeren at Arbeiderpartiet var i ferd med å gå under 30, og det var kommentatorer som skrev om at dette var avgjort. Så partiene har faktisk folk som er ekstremt flink på tall og målinger nå, og de har ganske gode data. Så dermed er målingen mer interessant i det ytre perspektivet enn i hvert fall for den indre kretsen. Men at oppslutningen fra dag til dag er opp... Altså, ja, det påvirker humøret åpenbart. Ja. Helt avslutningsvis, for nå er det rett før vi runder her. Tema var jo koalisjonsregjeringer, konstruktiv kompromissmaskin eller garantist for krisemålinger. Kan dere hver og en si, er det det? Er det en konstruktiv kompromissmaskin, eller er det en garantist for at dette
dette vil gi disse elendige målingene som Sigbjørn er litt ute etter å se på? Jeg vil si ja, begge deler. Altså, regjeringssamarbeid gir dårlige målinger, og det har nesten blitt en universell lov at partier som sitter i regjering, over tid, etter hvert som tiden går, så mister de oppslutning. Og ja, man kan diskutere årsakene til det, men det er klart, en regjering tar veldig mange beslutninger og samler kanskje nesten en koalisjon av velgere som er misfornøyde etter hvert når man har tatt mange beslutninger. Men samtidig er en koalisjonsregjering også nødvendig i norsk politikk, som vi har diskutert. Man er for å styre landet, for å skape de flertallene man trenger, så er det også en nødvendig liksom, kompromissmaskin. Så ja, begge deler. Tenker du, Frøy? Ja, nei, jeg synes det er utrolig interessant det der med liksom, hva er det egentlig som gjør at partier mister oppslutning i regjering? Det er et kjempespennende spørsmål, men det får du ta et eget møte om, for det tror jeg er mye forskjellig, inkludert at man på en måte går tom for ideer og ikke klarer å fornye politikken nok. Og slitasjene hører vi om, slitasjene som kommer. Ja, men, hva er det, liksom, men å pakke ut det begrepet, hva ligger liksom, i at et parti blir slitent? Det kan jo handle også om mannskap og mye, altså det er mye der da, synes jeg. Men først og fremst så tenker jeg at jeg er grunnleggende positivt innstilt til koalisjonsregjeringer, så det får noe være, ja. Først og fremst en kompromissmaskin. Ja, Sigbjørn? Ja, altså, ingenting er så vakkert som et godt kompromiss av Jens Stoltenberg, og det er veldig mye sant i det. Og det som jo er bra, er jo hvis du klarer å ivareta helheten, for det er veldig mye snakk om enkeltsaker, både i politikken og det offentlige ordskiftet, men det hjelper ikke bare å være for bompenger eller mot vindmøller. Til syvende og sist så er det utrolig mye som skal gå sammen, og det, du skal få budsjettet å gå opp, og det er en helhet som skal ivaretas. Så tror jeg rett og slett tidens ånd vil vise hvorvidt mindretall eller koalisjonsregjering kommer til å fungere eller ikke, og det er klart at hvis vi ytterligere nærmer oss resten av Europa, så kommer koalisjonsregjeringen til å bli en berg-og-dalbane også i Norge. Det vil bli mer krevende, og da kan det bli tøft, men kanskje etter en tid så vil også det over tid kunne gjøre at velgerne kommer tilbake til de store partiene når man blir litt trøtt av politisk krangel og kaos. Bjørn? Jeg tror ikke vi har noe valg. Altså, det må bli koalisjonsregjeringer, som Johannes var inne på. Så, altså, den siste majoritetsregjeringen i Sverige var første Palmeregjeringen 1970. Det er nu da 50 år siden som vi har haft ett parti som har haft majoritet. Så jeg vil bare liksom varne for at man ikke får sånne dysfunksjonelle minoritetskoalisjoner, så at man ser til at man på en måte diskuterer den politikk som er, og gjør de avveininger som man kan. Ja, normalen i både europeisk politikk og verdenspolitikk er nok mer kaos, og derfor tror jeg at styringsdyktige koalisjoner og styringsdyktige flertall er viktig for styringen av et land. Men skal et samarbeid lykkes, så tror jeg det er viktig at alle som er en del av samarbeidet også får beholde sin egen art og sin identitet. Sigbjørn, bare helt til slutt. Jeg vet at dine råd er dyre. Sikkert 3-4 tusen kroner time for alt jeg vet. Men hva ville du ha sagt til Erna Solberg før valget 2021 nå? Hva er det, hvis du skulle gitt ett råd? Det viktigste rådet tror jeg er å få den politiske debatten til å handle om det der Høyre har sine største fordeler mot venstresiden og Arbeiderpartiet. Og det handler for eksempel om å ha en politisk debatt som handler om skaping av private arbeidsplasser. Det er noe Høyre kommer til å tjene på. De vet veldig godt hvilke saker som de tjener på er diskutert, og det viktigste Høyre og Erna Solberg kan sørge for er at det blir kjernen av debatten når velgerne skal ta sine valg. For da er det større sjanse for at også Høyre vinner valget. Tusen takk til Johannes Berg, Frøy Gulbrandsen, Sigbjørn Aanes, Bjørn Lindahl og Himanshu Gulati. Og så vil jeg minne om neste debatt, som er 11. november klokka 5. Hvorfor tør ingen ta de upopulære beslutningene lenger? Nei, det er det kanskje ingen som vil. Takk for at dere var med. Denne seansen vil altså ligge på waterfrontideas.no og på Facebook. Ha det bra!